Alright, hjertelig velkommen tilbake folkens. Den populære serveren Hive søker nå etter stemmer på deres nye deathmatch arena. Som dere kan se, så ser dere på en fantastisk deathmatch arena som inspirert og bygd i Hive-stil. Det jeg ønsker av dere at dere kan være så snill og gi det mappet her en stemme, så det har muligheten til å komme inn på det Hive. Mappet her bygd av Sumarez, som en av Norges beste markedsbyggere, og Lefserull 87-36. Så det dere gjør å logge dere inn på The Hive. For dem som ikke har IP-adressen, så IP-en play.hivemc.com. Deretter så åpner dere kompasset og klikker på enderkista som plassert nest øverst. Den vil da ta dere med til en egen lobby for å stemme på de mappene som valgt ut. Så klikker dere på knappen og velg mappet Harmony. Da får dere en visning på hvordan deathmatch arena ser ut. Så klikker dere på smaragden og klikk på Vote for Map. Da gjenstår det bare for meg å si tusen hjertelig takk for at du så på videoen. Og ikke minst stemt på mappet. Nordavind, Sumarez, Lefserull og Krisix takker dere kjempemasse for stemmen deres. Ha en fantastisk dag videre, så ses vi i morgen med en ny video. Tusen takk og ha det bra.